Takk, president. Det statsministeren og representanten Solberg har diskutert er jo et symptom på en mye større utfordring, nemlig at matematikk, naturfag og teknologi har vært nedprioritert over mange år, både i samfunnsdebatten, men også av flertallet i denne sal. Fremskrittspartiet er bekymret for dette. Det er et stort og skummelt paradoks med tanke på hvor viktig disse fagene er for velferd og verdiskapning i Norge. Og når statsministeren sier at han synes det er morsomt med prosentregning og brøk, så har jeg tatt med et mattespørsmål i dag. For da statsministeren kom til makten i 2005, manglet Norge 6000 ingeniører. Etter 7 år med makten manglet Norge 15000 ingeniører. Hvis denne trenden fortsetter, hvor mange ingeniører vil Norge mangle i 2017? Statsminister Stoltenberg. Enda flere enn i dag. Dessverre fikk av Jens Stoltenberg i dagens spørretime var dessverre helt riktig. Som dette regnestykket viser, så øker mangelen på ingeniører hvert eneste år som går. Dessverre så er det også tilfelle for matematikere og naturvitere. Og det er sånn at kompetansen til disse tre gruppene er helt grunnleggende for vekst, velferd og verdiskapning i hele Norge. Med Fremskrittspartiet i regjering vil vi satse på disse fagene i hele skoleløpet, sørge for at flere tar høyere utdanning i disse feltene, og dette er en av de viktige grunnene til at regjeringen Stoltenberg trenger å bli utskiftet høsten 2013.